Nå står jeg her ute igjen, jeg, på isen, som dere ser. Og jeg har vært rundt omkring og fått faktisk ganske mye fisk. Nå skal jeg prøve litt til, da. Så har jeg også kameraet mitt stående borti sivkanten her. Så får vi se hva det viser. Men jeg har ikke endret på det nå, for at jeg var så opptatt av å fiske. Så jeg satt opp den der vanlige riggen min da, og slapp ned kameraet sånn med lys. Så nå får jeg bare la det stå på der nede. Så skal jeg prøve noen flere høl her. Så i dag er det skikkelig bøtt, altså. Og det trengte jeg. Skal vise deg det etterpå. Så bare følg med. Jeg har hatt litt tekniske problemer med kamera, virker det sånn. SD-kortet sluttet å virke i sted, og så det blir spennende å se hva resultatet er når jeg kommer hjem, da. Så, men nå har jeg byttet både batteri og SD-kortet, da. I kameraet her, så får vi se om det blir bedre. Men da fortsetter jeg i hvert fall med det nye kortet, og så bær over med det. Det hender at det blir sånne tekniske problemer ute på ute i skaven og på isen og sånn. Det må man bare regne med. Her er det en. Ja. Den gikk jo på den røde bakkanten. Ja. Det har blitt litt roligere nå. Det har det. Men det gjør ikke noe det, altså. Jeg har fått så mye, så jeg har muligheter til å dra opp hit en annen dag også, ja. Så lenge isen ligger her, så dette er innmari bra for minkfellene mine. Noe kan vel også putte i panna, tenker jeg. Der. Og en til. Sånn, nå skal jeg sveive litt opp her, ja, så skal jeg ta den helt ifra. Skal vi se. Bare ha den litt til, skal vi se. Der er den i bånd, ja. Nei, se her. Se allerede, ser du her? Jeg har fisk allerede, ja. Nei, jeg må bare sveive opp litt om. Sånn, nå skal jeg ta fisken. Fy faen, det er så mye fisk der. Den er sånn på bettet. Her ser du hva jeg vil fiske med her nå. En liten maggot. Bare skinnfilla av en maggot. Også en farvekrok. En mormiska, som den kaller det. Liten krok. Den er litt lett, altså. Det er nok ikke wolfram, den der. Der. Fin abbor. Dette er kun det jeg hører der. Og så har jeg en påse til, jeg. Så dette blir fint. Her går jeg bort. Her ligger jo, som du ser, kameraet mitt. Men jeg skal prøve å fiske litt til i det første hølet.
før jeg gir meg, før jeg tar det opp. Så jeg kan faktisk bare være der litt av stund til. Hvor var jeg begynt å fiske da, jenter? Her var jeg begynt å fiske. Ja. Prøver jeg her igjen med mormiska. Det irriterer meg litt eller annet. Det hemmer, se her også. Åh, den var litt kraftig den da. Det kan jo bare være en liten fjump, det som er hissig. Så. Få bort på en ny magot. Jeg vet at det er en del folk der ute som har skikkelig drag på dette her. Så gjerne gi meg en sånn tips der, altså hva slags stikke jeg bør bruke og sånne ting. Altså. For nå kastet jeg frem og stikket bak her, at jeg skulle ha sånn... Jeg hadde en sånn der med krok der jeg samlet opp scenen før. Oi, jeg hadde en allerede. Så... Og når det er så mye fisk, sånn som det er i dag, skal man jobbe effektivt, så skal man bare knekke sånn, og så skal jeg slippe ned igjen med en gang. Nå driver jeg surre med denne scenen rundt beina og sånne ting, så det... Ja, der er den igjen. Det ser jeg, folkens. Nå har dette kameraet mitt blitt tomt, eller lettere sagt, kortet mitt har blitt fullt. Jeg har dratt en hev med abbor. Jeg har fisket både med mormiska og med pimpel. Oi, dette her! Har jeg tatt i dag? En hel pose
En hel pose med abbor, pluss det som ligger på isen her. Men jeg skal fiske litt til. Det skal jeg gjøre før jeg gir meg. Og jeg trenger ganske mye, så det er helt rått. Sånn er det oppe i Hadeland. Du kan treffe på, og da er det liksom aldri, det blir liksom aldri tomt. Eller rolig. Ja, nå skal jeg snart gi meg. Jeg har vært ute på isen, og jeg har tatt utrolig mye fisk da. Ordentlig bedt her ute. Nå skal minken få nok å kose seg med, vet du. Så til de dør. Nei, men kjempebra. Gi meg gjerne tips når det gjelder mormiskafiske, seneproblematikk, når det blåser litt og sånn. Det hadde vært kjempefint, for det trenger jeg. Så jeg trøblet fælt med det. Altså, jeg hadde sikkert fått mye mer fisk hvis jeg hadde vært litt mer effektiv der. Men allikevel, kjempefornøyd. Nå skal jeg hjem og drikke kaffe, tenker jeg. Så tusen takk for at du følger meg. Og så sier jeg, plutselig så er jeg tilbake igjen. Er ikke det jeg pleier å si? Ja, ja, sånn er det i hvert fall. Takk for i dag. Ha det bra.